Kjære landsmøte, kan alle ta fra mobilene sine? Visste du at det du nå holder i hånda di, er mer verdt enn gateverdien på et menneske? Prisen på en slave i dag er verdt 700 kroner. Aldri før har et menneskeliv vært mindre verdt. Et menneskeliv er verdt mindre enn det koster å bruke First House i et kvarter. Mindre enn ett hotellrom på dette hotellet koster. Ja, vi lever i et samfunn som beveger seg i feil retning. Som kanskje ikke anerkjenner mennesket for det er verdt. Ønsker vi et sånt samfunn? Vi blir alle rørt når vi hører historier som på Brennpunkt, der Siv Tove fortalte om sin kamp mot smertene og ensomheten. Mor og sitt rusmisbruk, barnevernssvikt og eget rusmisbruk ble det slutt for mye for Siv Tove. Siv Tove ble svikta inn i døden, som Olaug skriver i kronikken sin i NRK. Så vi må stille oss spørsmålet, hvorfor sånne situasjoner oppstår? Hvorfor mennesker i vårt eget land ikke ønsker å leve livene sine? Menneskeverd delte ut i år livsansprisen til organisasjonen Livsglede Foreldre. Det er en organisasjon der eldre får besøk og blir tatt med på tur av sykepleierstudenter. Visjonen er livsglede for alle eldre. Vi vil fremme lysten. Vi vil gi liv til årene og fremme lysten til å leve. De fikk jo for eksempel en 90-åring til å hoppe i fallskjerm. Og vi vet at det foregår mye godt arbeid rundt om i hele landet. Mye godt arbeid som vi i KrF skal stå i bresjen for. Dødshjelp er en permanent løsning på et midlertidig problem, sa Phil Donau. Kjære landsmøte, ut forbi denne salen finnes det mennesker i dag som våkner og som ikke ville våkne. I går la noen seg til for å sove i håp om å sove for godt. I kveld er den samme grusomme forventningen tilbake, og i morgen er den samme forferdelige skuffelsen tilbake. Til dere som kjenner at livet er tøft å leve, så vil jeg bare si, dere er ikke alene. Vi ser dere. Vi kjemper for dere, og vi nekter å godta den hverdagen dere lever i dag. Ja, i går og i dag, og så lenge KrF eksisterer, så vil vi stå for at alle mennesker i Norge skal leve av livene sine på en god og verdig måte, og det er et løfte. Vi ser problemene, men aktiv dødshjelp, det er ikke løsningen. Takk for meg.